velkommen til High Five Flute. I dag skal vi fokusere på det mest basice med det å spille tverrfløyte. Så, i glede med, la oss sette i gang! Aller først så vil jeg invitere dere til å behandle fløyta som en babydinosaur. Eller en nyfødt valp, eller en kattunge. Det spørs hvilket dyr en liker aller best. De aller fleste elevene mine velger babydinosaur. Og hvorfor akkurat dinosaur? Jo, for hvis du nå ser for deg at i hagen deres, så fant dere plutselig et svært egg. Rart, og med store prikker. Og så hadde man funnet ut at dette var den aller siste dinosauren. Da hadde man vært veldig forsiktig med den bitte lille babydinosauren. Så forsiktig har jeg lyst til at vi skal være med fløyta vår. Så hvis vi legger den for eksempel ned på et bord, så gjør vi det så forsiktig vi bare kan. Sånn at det blir helt lydløst. Og så er det viktig at klaffene på fløyta, som dere jo ser her, at de ikke ligger ned, for da får ikke babydinosauren puste. Så de trenger å være opp, for da kommer lufta lett til. Så, nå skal vi lage masse forskjellige rare lyder, og da har jeg først tatt bare munnstykket på tverrfløyta. Hvis noen av dere da har startet på superfløyta, som også heter Yamaha Fife, eller en superblokkfløyte, så tar dere munnstykket på fløyta deres uansett. Og da kan man lage så mange forskjellige lyder. Bare hør her. Og så finnes det også flere lyder som man kan gjøre hvis man bruker fingeren sånn. Litt rar fugle da. Indianere. Så alle de lydene som vi har nå gått gjennom i denne tutorialen og på teamet, har dere fått sannsynligvis da, i hjemmelekse å lage en komposisjon med. Og tegne opp vind, og dråper, og fugler, og det hele tatt, og så skal vi spille det. Så, da ønsker dere masse lykke til med det å utforske munnstykkets muligheter. Alle mulige lyder som dere klarer å få til, om det er rare lyder, stygge lyder, fine lyder, forsiktige lyder, sterke lyder, i det hele tatt. Og jeg vil gjerne at dere får med hele familien, altså oldefar, og lillesøster, og alle imellom. Det gjør at det blir skikkelig sånn team spirit, og hele familien er med på å inspirere hverandre, og det tenker jeg utrolig bra. I hei på dere! High five!